President, nok en gang så er vi samlet i denne salen for å diskutere ACER. Men historiefortellingen til forslagsstillerne, den blir ikke riktigere selv om den gjentas. Tvert om så er den fortsatt helt feil. Den er uriktig. President, energiforsyningen er EUs største kilde til utslipp av klimagasser. Og for å nå utslippsmålene under Parisavtalen, så jobber EU for en mer klimavennlig og effektiv energiforsyning. Og de grepene EU gjør innen kraftmarkedet, de bygger på de samme hovedprinsippene vi har hatt i Norge siden 1990-tallet. Og i Norden har vi god erfaring med å utveksle kraft, som vi har gjort i mange tiår. Slik krafthandel har vært til stor nytte for både norske produsenter og forbrukere. Det kommer også norske kommuner, fylkeskommuner og staten til gode gjennom den store andelen offentlig eierskap til kraftressursene. President, når Norden og EU nå jobber for et mer velfungerende kraftmarked, så er det all grunn til å delta i dette. Nettopp også av hensyn til norsk industri over hele landet, med behov for stabile rammevilkår og uhindret tilgang til europeiske markeder, er det grunn til å støtte opp under EØS-samarbeidet. Jeg har også merket meg behovet industrien har hatt for å ta til motmæle mot påstandene til Rødt og Senterpartiet. Man skulle jo tro at det gjorde inntrykk i all den tid disse partiene er glade i å skyve industrien foran seg i denne debatten, men nei. For som industrien selv sier, president, så er det slik at hverken tredje energimarkedspakke eller regelverk som er vedtatt i medhold av denne, fratar Norge råderett over egen energipolitikk. Det er norske myndigheter som gir konsesjoner for kraftproduksjon, strømnett og utenlandskabler, og slik skal det selvfølgelig fortsatt være. Behandlingen av den omsøkte strømkabelen NorthConnect viser med all tydelighet at det er norske myndigheter som vurderer om denne type prosjekter skal gis konsesjon. Her i Stortinget så er det også nylig staket ut en ny kurs for vindkraftpolitikken i landet. Det har vi klart helt på egen hånd, helt uten hjelp fra Brussel. President, mange forhold påvirker norske strømpriser, men la meg slå fast at det ikke er ACER som styrer disse. Mye kan sies om dette, men noe av det aller viktigste er at det norske kraftsystemet er og blir væravhengig. Det var derfor vi hadde rekordlave strømpriser i fjor, som også var vårt første år som formelt tilsluttet ACER. Kraftproduksjon og etterspørsel i nabolandene påvirker også prisen i Norge, slik det også har vært lenge før ACER ble etablert. Det hadde vært veldig fint, president, om også Senterpartiet, Rødt og SV snart tok dette innover seg. Da åpnes det opp for et replikkordskifte, og første replikant er Ole André Myhrvold. Og han er foreløpig den eneste som har tegnet seg til replikk. President, i Høyesteretts slutning så anfører flertallet at ACER via ESA kan fatte vedtak av betydning for Statnett, og at det er EFTA-domstolen og ikke norske domstoler som kan prøve om en eventuell bøtelegging er i tråd med regelverket. Vi har tidligere i dag hørt at ACER ikke går utover norsk selvråderett. Mener statsråden at dette er et eksempel på redusert norsk selvråderett? Statsråd Bru. President, det er NVE som har vært norsk reguleringsmyndighet for kraftmarkedet siden 1990-tallet. Det er i samsvar med lover vedtatt av Stortinget. Og selv om RME ikke skal instrueres i enkeltsaker, så gjelder norske lover og regler. Og på avgrensede områder i visse sakstyper som involverer Norge, så skal EFTAs overvåkningsorgan ESA kunne fatte vedtak mot Norge. Dette er viktig for å løse opp i uenighet i tekniske spørsmål om krafthandel mellom land. Og så har jeg lagt merke til, president, at det er noen som forsøker å fremstille RME som en slags agent for kommisjonen eller for ACER. Det kjenner jeg meg ikke igjen i det hele tatt, president. Det er snarere tvert imot. RME er vårt talerør for norske interesser inn i det arbeidet som pågår mellom EU-landenes myndigheter, som skjer innenfor energibyrået ACER. Myhrvold. Jeg registrerer at statsråd mener at det å overføre makt til en internasjonal domstol ikke er reduksjon av norsk selvråderett. Det tar jeg til etterretning. Men en av grunnene til at vi står her i dag er altså nei til EU-søksmål. Og spørsmålet om hvorvidt grunnlovens paragraf 115 er brutt, og om det nå skal, og det skal nå prøves rettslig. Kjennelsen i Høyesterett viser at spørsmålet om hvorvidt dette vedtaket overhovedet var konstitusjonelt gyldig eller ei. Hvorfor vil ikke statsråden gjøre et holdt i videre tilpassning til ACER inntil det foreligger en rettslig kjennelse? Statsråd Bru. President, det er riktig at dette spørsmålet skal prøves av eller i domstolene.
I forbindelse med behandlingen så kommer staten til å fremholde at Stortingets vedtak var i samsvar med grunnlovens krav. Og så er det også sånn, president, at Høyesterett har jo også nylig gitt en betenkning til Stortinget, hvor det blir slått fast at Stortinget kan gi samtykke til innlemmelse av fjerde jernbanepakke i EØS-avtalen med alminnelig flertall. Og i betenkningen så legges det jo særlig vekt på at Stortinget i lang tid og ofte enstemmig har brukt grunnloven paragraf 26 annet ledd ved såkalt lite inngripende myndighetsoverføring. Jeg ser ingen grunn, president, til å stoppe opp det viktige arbeidet med å sørge for at vi har like spilleregler i et marked som vi er helt avhengig av, og som sørger for gode vilkår og forutsigbarhet for norsk industri, norske forbrukere, og som er viktig i et klimaperspektiv i påvente av den rettssaken. Jeg mener at Stortinget har gjort riktig vedtak når vi grundig behandlet dette spørsmålet i 2018. Neste replikant er Sigbjørn Gjelsvik. Ja, president. Det blir fra talerstolen her gitt inntrykk av og påstått at Norge kan bestemme fullstendig selv i alle spørsmål knyttet til denne saken her, eksempelvis når det gjelder bruk av flaskehalsinntekter. Og det har jo Statnett i sin rapportering til RME senest 1. mars i år konkret sagt at når det gjelder flaskehalsinntekter som oppstår, så skal de primært benyttes til å opprettholde eller øke utvekslingskapasitet mellom landene, mens bruk til tariffreduksjonen har fått lavere prioritet enn tidligere. Kan statsråden bekrefte at Norge er bundet av det som Statnett her skriver? Statsråd Bru. President, vi har fortsatt mulighet til å bruke flaskehalsinntektene på den måten vi tidligere har gjort, nettopp til å redusere nettleien. Det er ingen endring i det. Jeg mener dette spørsmålet er nok et eksempel på at Senterpartiet forsøker å tegne et bilde av at dette er noe annet enn det det er. Uansett da, hva man mener om regelverksutvikling i EU, som påvirker oss uansett fordi at vi faktisk er koblet til landene rundt oss, ikke minst i Norden, men også i Europa, så er det jo i Norges interesse å sitte rundt det bordet og være med på å utvikle det regelverket. Det er ikke sikkert vi alltid være enige i alt, på det tekniske, på detaljer, men at Norge har en stemme inn der, at RME er der og ivaretar norske interesser, snakker med vår stemme, det er kjempeviktig. Vi kan ikke, altså noen ganger så lurer jeg litt på hva det er Senterpartiet egentlig ser for seg. Er det sånn at vi vil kutte alle forbindelser til alle land, inkludert Sverige? Hvis det ikke er tilfelle, hvordan ser Senterpartiet for seg at man skal sørge for da, at alle følger de samme spillereglene som er i vår interesse i dette markedet som vi er en del av? Eller skal vi ikke være en del av det markedet lenger? Gjelsvik. Ja, president. I det som statsråden her sier, så er jo tydelig uttrykt at det er noen som skal sitte og bestemme. Og det er jo det som ACER gjør i spørsmål der det er uenighet mellom land, eksempelvis om kostnadsfordeling på kabler, så kan ACER gå inn og bestemme, og det er jo også konkret gjort det i prosjekt. Det er konkret spurt om gjelder flaskehalsinntekter der det blir påstått at Norge står fritt på det området her. Det er lest oppifra er knyttet til en forordning som Norge har godtatt gjennom EUs tredje energimarkedspakke, og som Statnett skriver 1. mars i år, innebærer at flaskehalsinntekter primært skal benyttes til å opprettholde og øke utvekslingskapasiteten mellom landene, mens bruk til tariffreduksjoner har fått lavere prioritert enn tidligere. Er statsråden enig eller uenig i det som Statnett der skriver, president? Statsråd Bru. President, det som det vises til her, det er snakk om i tilfelle hvor det er behov for det i EUs indre marked for mellom andre land som har helt andre situasjoner enn det vi er i. Det betyr ikke at vi er nødt til å bruke inntektene på den måten her. Derfor, som jeg sa i stad, vi kan fortsatt bruke flaskehalsinntekter til å redusere nettleie. Det mener jeg er viktig at vi fortsatt kan, og det er Norges rett å bestemme det. Så har jeg gjentatt det enda en gang, president, men det er altså slik det er. Gjelsvik. President, det er jo også slik at EU har en liste over prioriterte prosjekt, der det også er prosjekt, blant annet NordConnect-kabelen som har vært nevnt her allerede, som er på denne lista. EU har en ambisjon om å fjerne flaskehalser mellom land, det vil si bygge nye forbindelser, og en sier konkret at når det gjelder flaskehalsinntekter, så skal det brukes både til å opprettholde og utvikle utvekslingskapasiteten mellom land, at det skal være prioritert, og at det å redusere nettariffer skal ha en lavere prioritet enn før. Og det er bare vi ønsker at statsråden skal bekrefte, at det som Statnett her beskriver, som er i tråd med EU-forordning, at Norge er bundet av det gjennom at den har godtatt ACER og tredje energimarkedspakke, president. Statsråd Bru.
President, jeg kan forstå forvirringen til Senterpartiet, fordi nå har Senterpartiet allerede gjentatt så mange ganger at de tror at EU kan bestemme at vi skal bygge flere utenlandskabler. Det kan de altså ikke. Derfor er den problemstillingen helt irrelevant, president. Og det at det vises til å leses opp noe på hvordan regelverk fungerer, når det uansett ikke er snakk om at de kan pålegge oss å bygge en utenlandskabel. Hvordan skal de da kunne pålegge oss å bruke flaskehalsinntektene på den ene eller andre måten, hvis ikke de kan pålegge oss å bygge den i utgangspunktet? Det er jo det viktige spørsmålet, president. Og det er dette jeg blir litt opprørt over av Senterpartiet, at de fortsetter å spre historien om at ACER kan bestemme at Norge skal bygge flere kabler. Nei! Det kan ikke ACER bestemme. Det er det vi som bestemmer. Og det har vi også vist ved at jeg selv har satt behandlingen av NorthConnect i bero. Det skjer ingenting i den konsesjonen nå, fordi at det har vi bestemt. Beklager, president, men jeg blir litt opprørt over denne forvrengingen av det som er virkeligheten. Da er neste replikant Seher Aydar. Ja, president. Det har jo blitt snakket litt om priser her. Både ACER og stadig flere utenlandskabler vil føre til mer utveksling av strøm på tvers av landet i EU. Og en nødvendig konsekvens av dette vil også være at også prisnivået harmoniseres på tvers av landene. Dette er jo også hovedformålene med ACER. Og da lurer jeg på, kan statsråden betrygge de som jobber i industrien og garantere at deres konkurransefortrinn vil ligge fast? Og hvordan kan i så fall hun garantere for det når vi ikke vet hvordan for eksempel EU vil endre sitt regelverk eller beslutninger? Statsråd Bru. President, ja, jeg kan betrygge med at industriens konkurransefortrinn ved å være plassert her i Norge kommer til å ivaretas. Men jeg vet ikke hvor mye det er behov for det, president, for industrien har jo selv vært ute og tydelig sagt at de mener dette regelverket tjener deres interesse. De har tvertom kraftig tatt til motmelde mot de påstandene som er fremmet om at dette ikke er noe Norge burde være en del av, og sagt at nei, dette er viktig for oss, det er viktig for norske arbeidsplasser, det er viktig for vår tilgang til markedet og forutsigbarhet hva gjelder kraft. Og så er det ikke slik heller at ACER eller Energiunionen har som mål å få lik strømpris i hele Europa, innenforstått at vår strømpris må bli høyere fordi at den nå er høyere i Europa, og man skal jevne ut den måten der. Det handler om at dette er det beste for forbrukere, for klima og for forsyningssikkerhet. Og så skjønner jeg at EU ønsker seg priser nærmere vårt nivå, fordi vi er så heldige å ha så lave priser i Norge, og det skal vi ta vare på i fremtiden. Det er ingenting i dette som utfordrer det bildet, men jeg skjønner veldig godt at EU også ønsker et mer velfungerende kraftmarked, lik det vi har her i Norden. Aydar. President, store deler av fagbevegelsen er altså imot ACER. Og spørsmålet mitt er, nå er strømprisene en konkurransefortrinn for norsk industri. Betyr det at statsrådene garanterer at sånn skal det også være fremover? Altså prisene skal ligge like lavt som det gjør nå? Statsråd Bru. President, jeg kan ikke garantere hva strømprisen skal ligge på, fordi den er et del av et marked, og den er også i Norge veldig væravhengig. Altså når vi har et veldig tørt år for eksempel, så vil det påvirke prisene, eller hvis vi har et veldig vått år, så vil det påvirke prisene. Men derfor er det veldig viktig å være også koblet til naboene våre, fordi at da kan vi nettopp sørge for at vi får en jevnest mulig strømpris og ikke får veldig svingninger opp og ned, høyt og lavt, avhengig av værforholdene i Norge. Men jeg kan betrygge igjen med at jeg kommer aldri til å gjøre noe som setter dette i spill. Jeg kommer aldri til å gjøre noe som setter industriens vilkår eller industriens konkurransefortrinn hva angår at vi har tilgang på rikelig, rimelig, ren kraft i Norge på spill. Det er også derfor jeg er så trygg på og kan stå her i dag og si at dette er bra for Norge, fordi jeg frykter ikke det helt tatt. Og så registrerer jeg at Industrienergi har også vært ute i dag og sagt at dette er bra, så det er deler av fagbevegelsen som også mener at dette er viktig for fremtiden.